Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så skal vi starte en slags ny serie-ish. Dette har vi tenkt å være en sånn favorittting-type videoserie som vi kan snakke om sånn innimellom, hvis vi har lyst til å vise dere noe som vi synes er veldig morsomt. Hvis dere har sett på vlogger, eller Instagram-poster eller et eller annet sånt, så er det blitt nevnt at jeg har en liten obsession med måleskjeer. Jeg er jo veldig glad i å bake, lage mat generelt, og bruke måleskjeer mye, og jeg kan aldri få nok måleskjeer. Jeg har ganske mange nå, men jeg kommer helt klart til å få flere, sånn er det bare. Fordi de kommer i forskjellige former og størrelser, og det er bare, it's great. Yay! Så i dag så tenkte jeg at jeg skulle fortelle dere om disse måleskjeene. Kanskje ikke helt interessant for noen, men den bryr seg. Jeg synes det er moro. Det første settet er fra Søstrene Grene. Jeg tror jeg betalte sånn 15 kroner for det eller noe sånt. Og det er en sånn, det måles i kopper, så det her er en kopp, og så har vi en halv kopp, og så har vi en tredjedels kopp og en fjerdedels kopp. Og jeg bare likte de her fordi at fargene var litt fine, og altså, jeg trenger kanskje ikke noen grunn, men det var fine i hvert fall. Så har jeg det settet her, det mener jeg at kjøpt på Clas Ohlson. Det har også sånn fancy ring, sånn nøkkelring, som holder dem sammen. Det her er også måler i kopper, og jeg likte fargene på det her også, pluss at de er ganske solide. Altså, den her bøyde seg ganske fort, men altså, de er solide, jeg lover. Så har vi de her som jeg har kjøpt på Jernia hos Kenneth og Robin. De har jeg egentlig to sett av. Jeg ser jo nå at jeg mangler den ene på det settet her, men det her er ganske gammelt, så det kan godt være at den er ødelagt. Men de er i hvert fall veldig kjekke, fordi du kan klemme dem sammen her, og så sitter de sammen. Og de er da desiliter. Den største er på 1 desiliter, og den minste er på en halv desiliter. Så de er veldig kjekke, og jeg bruker dem veldig mye. Så har jeg de her, det er av glass. Ikke glass, porselen. Et eller annet. De her mangler jeg ganske mange av. Jeg vet ikke hvor det har blitt av dem. De dukker nok opp etter hvert, fordi at jeg vet jo at jeg har hatt mer enn det her. Men de er veldig fine. Jeg mener å huske at de her er kjøpt på Kremmerhuset. Så de er veldig fine. Jeg bruker ikke dem så ofte, bare for at jeg skjønner ikke hvordan det her er samme størrelse som det her. Så jeg stoler ikke helt på de her, men de er veldig fine, så derfor så har jeg beholdt dem. Så har jeg to sett med det her. Det ene fikk jeg av Sander og Claudia når vi hadde meetup i Sarpsborg. Jeg sier jeg, men både jeg og Pia fikk dem. Men jeg har liksom adoptert dem, kan man trygt si. De her er i milliliter, noe som er ganske kjekt, fordi at de her går i teskje og spiseskje og sånne ting, så det er to forskjellige mål. Men jeg ser jo at det er samme størrelse, så jeg kan bruke dem om hverandre da. Og de her er veldig morsomme, de er fra TGR, og det er veldig morsomme farger på dem og sånne ting. Som dere ser så mangler jeg også en her, i det settet her, men det er ganske gammelt, og jeg har brukt det mye, men jeg velger å tro at det dukker opp et eller annet sted. Så har jeg det settet her, som har fått lov til å ta over en sånn ring fra et annet sett, som ikke jeg skjønner, for den er helt lik de to fra TGR, så tydeligvis har jeg hatt tre av det settet, så da mangler jeg mye mer enn en måleskje. Men de her er i hvert fall veldig fine, også kjøpt på Jernia. Det er en spiseskje, det er en teskje, og så er det en spiseskje, og så er det en halv desiliter og en desiliter. Så det er litt annerledes, men jeg synes det var veldig fint. Og så er de litt store, det liker jeg. Dette er da hjertemåleskjeene mine. Det er kanskje ikke måleskjeer, men måling i hvert fall. Hvor er det jeg kjøpte dem da? Jeg lurer på om det også kan ha vært TGR. Hvis ikke jeg tar helt feil. Jo, jeg lurer på om det var TGR. Her også mangler jeg en størrelse som skulle vært mellom de to her. Men de er jo litt søte da, altså hjerter. Det gjør jo baking og matlaging mye morsommere hvis man kan måle opp i hjerter, tenker jeg. Eller du kan bruke dem som sånn kakekutter, hvis du trenger det. Favorittsettet mitt er det settet her. Jeg husker ikke hvor jeg kjøpte det. Hadde jeg husket det, så hadde jeg kjøpt flere. Det er
i målet skjer i skjer, altså spiseskje, teskje og sånne ting. Jeg bare så utrolig glad i det her. Det forskjellige farger på liksom målenhetene, og altså, det plastikk, men det utrolig solid plastikk, og det her det jeg bruker aller mest. Jeg hadde virkelig ønsket jeg husket hvor jeg kjøpte det, så hvis noen kjenner det igjen fra noen sted, så si fra til meg, så skal jeg gå og kjøpe meg flere. De to siste helt, ikke helt, jo, ganske nye. De kjøpt på Jernia hos Kenneth dem også. Det det svarte settet her, som utrolig kult. Det hadde den på tilbud, for jeg kjøpte det settet her, og så sier Kenneth, ja, men jeg har jo det her på tilbud. Da slanger vi med det også. De her da svarte skjeer, og så står målet her ganske tydelig med hvit bakgrunn. Og altså, jeg gleder meg til å begynne å bruke det her. Og nok et sett som du på en måte kan klemme sammen, og så sitter det sammen da. Kjekt, for da kanskje jeg ikke roter det bort. Og så det da det siste, som også kjøpt på Jernia, som jeg ikke har fått brukt enda. Som da spiseskje, teskje. Her igjen så det litt vanskelig å se. Oi, sånn. Så godt satt de ikke sammen da. Skal vi se. Sånn. Litt vanskelig å se målet, fordi at det gjennomsiktig plastikk, og neimen, de satt ikke sammen i det hele tatt. Så det jo en liten negativ ting med dem, men altså, det verdt det, for å si det sånn da. Det var min lille visning av min favorittting, som da måleskjeer. Legg igjen en kommentar hvis dere også liker måleskjeer, og fortell meg hva som deres favoritt å måle opp ting med. Bruker dere bare en vanlig kopp, eller har dere noe som det står en kopp på? Det lurer jeg på. Har dere også noen fine tips til meg om andre måleskjeer, så legg igjen en link hvis dere har noen linker til det eller noe sånt nå. Så kanskje det blir litt flere samlinger mi. Og stakkars Pia. Hun synes allerede jeg har nok. Men uansett, tusen takk for at dere så på. Kom igjen i morgen for en ny video. Trykk abonner hvis dere ikke har lyst til å gå glipp av noe. Og trykk liker, og så ses vi i morgen. Ha det!